Lurer du på hvordan du tar skjermopptak på en iPad eller en iPhone? Det gjør du på følgende måte. Du går inn på innstillinger, så går du bort til venstre der det står kontrollsenter. Da ser du i det høyre vinduet hva som inkludert og hva som fjernet foreløpig på din iPad eller iPhone. Som dere ser så har jeg aktivert skjermopptak. Men hvis du ønsker å gjøre det tilsvarende, nå skal jeg vise hvordan jeg gjør det med QR-kode-scanner. Trykker jeg på plussen, og da blir den lagt opp i det høyre øverste vinduet. Nå kan jeg gå tilbake til hjemskjermen. Nå kan jeg ta enten fingeren min nedenifra og dra opp hvis du har en gammel iPad, eller fra øvre høyre hjørne og dra ned fra utsiden av skjermbildet. Da får jeg fram kontrollsenteret for iPaden min. Og som dere ser der det står og blinker, nå har jeg fått opp dette ikonet for skjermopptak. Og hvis du trykker på dette ikonet, så sier det 3, 2, 1, og så kommer det skjermopptak. Hvis du ønsker å stille med eller uten lyd, så holder du fingeren inne oppe på dette ikonet som står og blinker på min skjerm akkurat nå, slik at du kan velge om lydopptak skal være av eller på samtidig. Vanskeligere er det faktisk ikke.